Tusen takk for at dere kom hit i dag. Nå skal vi få høre fra Anne Kalvik. Vi er her for å støtte Tonje Gjedrem mot trakassering og løgner. I Norge er det lov å si at menn ikke kan være lesbiske. Fordi menn kan faktisk ikke være lesbiske. Og nå skal vi høre Anne Kalvik. Tusen takk, Kristina. Ja, i fjor så sto vi her til støtte for nettopp Kristina Eline Ellingsen, som da var under politietterforskning for å ha ytret at menn ikke kan være kvinner, lesbiske eller mødre. Og i år så står vi her igjen nå til støtte for Tonje Gjedrem, som er i samme situasjon. Ellingsens sak, den endte med henlegging. Fordi politiet etter 8 måneder med etterforskning tatt ut at Ellingsen som politisk organisert kvinnesakskvinne hadde uttalt seg som politisk organisert kvinnesakskvinne. Og det er enda ikke forbudt. Men foruten den belastningen som dette har vært for Ellingsen, så er en sånn etterforskning en hån mot alle kvinner. Og hva da med de som ikke er organiserte, ikke er talskvinner for en organisasjon? Hvor går grensene for de kvinnene sin ytringsfrihet? Når de uttaler seg om virkeligheten og setter grenser og stiller krav. Ingen kvinner skal underlegges tvungen tale eller tvungen tanke. Gjedrem har stått i denne kampen lenger enn de fleste. Hun har stått oppreist mot en demonisering uten sidestykke. Hun har vært tro mot sin evne til å tenke, til å analysere, til å være samfunnskritisk kunstner, og ikke minst som voksen lesbisk, som roper ut når unge lesbiske blir fortalt at de som maskuline jenter er fitte i feil kropp, at de bør skjære av seg bryst og disassosiere seg ifra sin friske kvinnekropp. Dette er verdens eldste konverteringsterapi, og dette er gammelt kvinnehat. Som lesbisk så har Gjedrem et minoritetsvern i hatparagrafen. Og etterforskningen av hennes Facebook-melding har også basis i hatparagrafen. Og dette ble dermed en framvisning av den logiske floken, den kognitive kollapsen som kjønnsidentitetsideologi er på alle felt og nivå. Når staten og privilegierte grupper i samfunnet forlanger sammenfall mellom forestillinger og realiteter, så blir konflikt og kollaps resultatet. I Norge har vi inntil nylig lagt vind på å skille det sekulære og det trosbaserte domene. Fordi trosfrihet er grunnleggende. Ingen skal tvinges til tro. Og avgjørelser som gjelder alle skal ha sin basis i realiteter og solid kunnskap. Ikke i mentale og metafysiske forestillinger eller pseudovitenskap. Fordi kjønn er et område der mulighetene til inntjening er enorme. Og fordi kvinners retter som kjønn alltid er salderingspost, har vikeplikt og er et fernitt, et tynt dekke over et ulmende kvinnehav, så har vi nå fått utsletting av kvinner som reell kategori med krav på vern. Til forhold for en mannlig fantasi med større krav på vern. Dette har blitt en global suksess. Menn er kvinner hvis de tar på seg leppestift. Mens usikre, gjerne lesbiske, unge jenter ber
ber om å få kutta av seg brystet. Den ideologiske ensrettinga og den manglende åpne opplyste samtalen om dette fenomenet viser at demokratiet vårt er sårbart. Vi har ikke beredskap, viser det seg, til å stå imot en bevegelse som krever at kropp og sinn skal skilles. Personlighet er blitt til kjønn. Sjel er blitt til kjønn. Følelser er blitt til kjønn. Alt dette er indre kategorier som vi har lang erfaring med som kultur. Følelser, personlighet og identitet er en del av psykologien. Sjel har vanligvis vært en del av religionen og filosofien. Men dette er ikke kjønn. Kjønn er en biologisk mekanisme for reproduksjon. Og nettopp reproduksjon er hovedårsaken til at kvinner har vært og er undertrykte på utallige vis på tvers av tid og rom. Å gi nye navn til kjente områder av menneskelivet, det gjør to ting. Det underkjenner den tenking, sansing og erfaring som eksisterende kunnskap med gode grunner bygger på. Og det tar ifra oss muligheten til å samtale meningsfullt om urett, om behov og rettigheter. Nytale er et effektivt våpen i makthaverne sine hender. Samfunnet reagerer med å true med fengselsstraff når Kristina og Tonje minner om disse inntil i går innlysende kjensgjerningene. For samfunnet tåler ikke kvinner som setter grenser og sier ifra. Men derimot kan utvikle drapsspill, dataspill med DGI sin logo. Det er kvinnesaks kvinner som også skal slaktes, og med mål om å tjene penger på salg av dette frådende kvinnehatet. Og når vi anmelder dette som den voldstrusselen det er, så blir saken henlagt etter en uke. Sammenlignet dette med 8 måneder etterforskning og 9 timer avhør av Kristina. For en hån, for en ringeakt for kvinner. Politietterforskningene og det nye lovverket viser hvor samfunnet, etatene og institusjonene forteller kvinner at vi ingenting bør. En fantasi, en fetisj, en idé, et ubehag er mer verdt enn oss. Men vi vet at dette ikke er sant. Alle har krav på et liv fritt fra vold og undertrykking. Alle har krav på forsvarlige helsehjelp. Kvinner har rett til å si nei, til å bli omgjort til en stereotypi og en fantasi som kan kles av og på. Vi kan ikke identifisere oss ut av undertrykking. Det vi kan, og det vi vil fortsette å gjøre, det er å kjempe, si ifra, forlange handling fra politikerne, la kjønne identiteter ble vernet av trosfriheten og ropa nei til tvungen tanke og tale, ja til kvinners kjønnsbaserte retter, nei til tvungen tanke og tale, ja til kvinners kjønnsbaserte retter. Takk for meg.